Hallo, det er Tore. Kristin Bibel her fra Norsk Matvareopplysning. Ja, du har igjen tatt kontakt, Tore, fordi du har en rekke spørsmål om mat, matens innhold, ingredienser, kvalitet, og så videre, og så videre. Nei, jeg har ikke tatt kontakt. Du har tatt kontakt. Kom igjen nå, Tore. Hva er det du lurer på? Vestlandslefse. La meg se på listen min her nå. Vi er vest, vi er still, vestli, vestla, vestland, vestlands, vestlandsli, vestlandslevs. Vestlandslefse består av lite land, faktisk ingenting vest, men mye lefse. Smaker papir, men er veldig, veldig populært. Ternekast 6. Tips, er du tom for toalettpapir, bruk lefse som toalettlefse. Kult, takk for i dag, da. Nei, spør noe mer, Tore, spør noe mer. Hva med bamsemoms? Bamsemoms, bamsemoms består av bamse og moms. Mest moms, minst bamse. Smaker dritt, men er søtt og veldig, veldig klissete. Perfekt til bruk som fugemasse, eller takkitt, også kalt lærertyggis, om du skal henge på en plakat eller lignende. Terningkast? 1. Kult! Du, før jeg dreper denne samtalen, hva med løkpølse? Løkpølse, løkpølse består av løk og pølse. Mest pølse og nesten ikke løk i det hele tatt. Men den ser mest ut som en løk. Nei, den ser da mest ut som en pølse. Jo, men med litt fantasi kan den brukes som løk. Nei, det kan den da ikke. Hvis du er desperat nok. Nei, men når skulle jeg bli så desperat at jeg skulle bruke en pølse som en løk, Tore? Nei, jeg vet ikke. Nei, ikke jeg heller. Og jeg tror faktisk jeg har fått nok noe av både løk og pølse for i dag, ja. Er du sikker? Å, ja da. Adjø da. Adjø, de. Hei, de.